Hei og velkommen til Nordnett. I dag har vi besøk av Elkem, et av de mest kjente industriselskapene i Norge, gitt at det snart er 120 år gammelt, eller i alle fall historien. I dag er Elkem en global markedsleder innenfor silikonbasert materiale. Med oss i studiet har vi jo CFO, det er jo Morten Wiger. Velkommen skal du være. Tusen takk. Du var på besøk hos oss for et halvt år siden. Da hadde vi jo en gjennomgang av selskapet. Det så jo bra ut den gang. Det ser vel relativt bra ut fremdeles, bortsett fra at det har jo dukket opp mange nye elementer som er av ekstern faktor, og det skal vi jo komme tilbake til i denne Q&A-seansen. Ja, det er viktig å jo presisere at denne seansen ikke skal anses å være noe investeringsråd. Vårt mål er utelukkende å lære det aktuelle selskapet bedre å kjenne, og ikke minst bransjen å kjenne. Så, vet du hva, Morten, jeg lurer på, vi skal bare gå rett på sak. Jeg har lyst til å snakke litt om nåtid først. Q1-tallene, de var knallsterke. Kan du ta oss gjennom hovedpunktene og snakke litt om hvilke segmenter som utmerker seg i kvartalet? Og så om du kan supplere med hva som dere er mest fornøyd med, eller kanskje minst fornøyd med i perioden som har gått. Det skal jeg gjerne gjøre, for vi var veldig godt fornøyd med Q1-tallene. Det var rekordresultater omtrent over hele linja. Vi hadde driftsinntekter på bortimot 12 milliarder kroner. Vi hadde et driftsresultat, eller en EBITDA, på bortimot 3,9 milliarder. Som vi ga da en EBITDA-margin på 33%. Det er ekstremt høye og gode tall i vår industri. Og det er klart at resultatene de er drevne av høye priser. Det setter vi pris på. Men det reflekterer også at Elkem har en veldig god og robust forretningsmodell. Vi selger, og vi utvikler og vi produserer produkter og tjenester som markedet er veldig godt interessert i, og som det er høy etterspørsel etter, selv i tider hvor økonomien definitivt er rufsete. Der er jo både covid, spesielt i Kina, der er en krig, invasjon i Europa, der er en truende inflasjon, og der er mye elendighet i verden. Men på tross av det, så klarer Elkem seg veldig, veldig bra. Og jeg tror noe av hemmeligheten er som sagt at vi har utviklet en veldig spennende produktportefølje, både innenfor silikon, som jo er finkjemi, og som blir jo brukt i en hel rekke med spennende segmenter med høy vekst, men også innenfor de mer tradisjonelle oppstrømsposisjonene innenfor silisium, ferrosilisium, støperilegeringer, kommer også lykkes med å utvikle og selge spesialprodukter til veldig gode marginer og gode priser. Og så har vi en utrolig bra forretningsmodell med at vi er et globalt selskap. Vi er veldig kjente her i Norge, Skandinavia, og det er vi veldig glad for. Men 40% av omsetningen vår, den er i Asia. 40% i Europa, og stort sett på kontinentet i Europa, og 20% er i Amerika, Nord-Amerika og Sør-Amerika, så vi er ikke avhengig av noen enkeltmarkeder. Vi selger stort sett over hele kloden, og det gir oss også en robusthet hvis noen av markedet skulle slite. Hvis man kan si litt om segmentene, så vil jeg spesielt fremheve Silicon Products. Og det er jo spesielt hyggelig at det er den divisjonen, den virksomheten som er spesielt fremtredende i Norge. Produksjon av blant annet silisium, ferrosilisium, avanserte støperilegeringer. Kommer da hadde et driftsresultat på over 50%. Det sier noe om gode priser, men det sier noe om en ekstremt effektiv kostnadsposisjon og en ekstremt effektiv drift. Og i tillegg god Carbon Solutions, som er vår divisjon for salg og produksjon av avanserte, blant annet elektrodeløsninger til kraftkrevende industri, og med hovedkontor her i Norge, i Kristiansand, som også hadde da en rekordresultater og en EBITDA-margin på 27%. Så hva skal vi si? Hva var vi mest fornøyd med, og hva var vi minst fornøyd med? Først av alt, det var rekordresultater over hele linja. Og
til dels betydelig bedre enn konkurrenter, og det er jo alltid hyggelig. Hvis vi for eksempel ser på vår hovedkonkurrent innenfor Silicon Products, amerikansk, spansk, fransk Ferroglobe, så ligger vi kontinuerlig en 15-20% høyere enn de på marginene. Og det sier noe om at vi har sannsynligvis bedre produkter, høyere priser og betydelig lavere produksjonskostnader. Og kombinasjonen av det er som sagt veldig, veldig bra. Så er vi også veldig stolte av at vi har en produktportefølje som svarer opp i forhold til det grønne skiftet og i forhold til trender, megatrender som er drevet av det grønne skiftet. Fornybar energi, hva dreier det seg om? Det dreier seg selvfølgelig om solceller. Solceller består av silisium. Vi er ikke store på solceller som sådan, men vi leverer nøkkelkomponenter inn til det, og nøkkelråstoff inn til det. Det består av vindmøller, og der er vi nummer én leverandør av spesialstøperilegeringer, som er nødvendig for at vindmøllene skal ha den nødvendige styrke. Det består av elektriske biler, elektrisk transport. Der har vi nummer én posisjoner. På blant annet isolasjon av battericeller, høyverdig isolasjon av kabler, etc. etc. Og felles for alle disse markedene er at de vokser veldig fort, og det gir også gode priser og gode marginer. Og da er det også veldig hyggelig at vi har satset veldig mye på ESG de siste årene. Og det er jo en veldig transparent nærmest industriblitt med egne ratingbyråer som gir en veldig klar tilbakemelding på hva en mener om de enkelte bedrifter sin performance innenfor disse områdene. Og høydepunktet innenfor kvartalet var nok at vi da fikk en såkalt platinumscore av EcoVadis, som er et av de ledende byråene. Tidligere har vi hatt gull, men det betydde at vi avanserte fra å være topp 5% av bedriften innenfor deres portefølje til å bli topp 1% av bedriften innenfor deres globale portefølje. Det er en veldig fin anerkjennelse til organisasjonen vår og alle de 7000 ansatte som jobber med bærekraft. Et annet høydepunkt i kvartalet var jo definitivt at vi annonserte nå at vårt Vianode-prosjekt, altså vårt nye forretningsområde for produksjon og salg av syntetisk grafitt til anode-materiell til batterier. Der annonserte vi at vi har fått inn Hydro og Altor inn på eiersiden. Det er supre partnere som kommer til å tilføre mye kompetanse, kunnskap i tillegg til det vi har selv. Og vi annonserte jo da en intensjon eller en plan om å bygge et såkalt fast track industrianlegg i Norge. Og inne i det nye kvartalet så var det jo hyggelig jo at dette er jo ting som nå blir lagt merke til utenfor Norge. Nå hadde vi nettopp besøk av Tysklands utenriksminister Annalena Baerbock på vårt pilotanlegg i Kristiansand. Og dette skaper også publisitet for norsk industri, norsk grønn industri, selv i Europas største industrinasjon, Tyskland. Så det er veldig, veldig bra. Ja, hva var vi misfornøyd med? Ikke så mye. Det er krevende å drive industri. Det er en krevende verden, det har vi vært innom. Jeg har ikke lyst til å svartmale situasjonen, fordi at så langt så har vi klart oss veldig godt og bedre enn konkurrenter, og jeg tror vi skal klare oss bedre enn konkurrenter fremover. Men det er klart at der er utfordringer med en del segmenter som sliter med lav etterspørsel. Der er definitivt utfordringer med høye energipriser, men der er vi veldig godt posisjonert, for vi har stort sett alt av vår kraftkrevende industri basert på fornybar vannkraft. Der er utfordringer når det gjelder logistikk. Der er vi også veldig godt posisjonert med delvis heleide og deleide logistikk og shippingselskaper, som er veldig bra. Det er også utfordringer med å få tak i råvarer og rette kvalitet. Det føler vi jo på, men der også har vi en veldig god posisjon med at vi har en global innkjøpsorganisasjon, sånn at vi er i stand til å være fleksible og få tak i råvarer der det faktisk er mulig å få tak i råvarer. Så verden er rufsete, men når verden er rufsete, da er det om å gjøre å være
gode, og vi har en god organisasjon som gjør at vi står oss godt. Ja, og du har jo vært i denne businessen i mange, mange år, Morten. Kan ikke du si litt om bakgrunnen din nå? Det kan jeg gjøre. Hvor lenge har du... Det er få som kan denne businessen bedre enn deg. Ja da, jeg har vært i Elkem i over 20 år, 21 år. Og det tror jeg er ganske typisk for Elkem. Når folk begynner i Elkem, så er det en god tendens til at folk blir her. Vi tar det som definitivt er et kvalitetstegn på at dette er et godt sted å arbeide og utvikle seg. Jeg har vært i posisjonen nå som CFO i 15-16 år. Det høres kanskje litt kjedelig ut, men i løpet av denne perioden så har vi hatt en formidabel utvikling. Selskapet i dag er 4-5 ganger større enn det var for 12-13 år siden. Og vi er i dag et globalt selskap som har en fantastisk portefølje, både av spesialkjemiprodukter og avanserte metall og materialprodukter. Ja, og det skal vi snakke mer om litt senere i seansen. Jeg har lyst til å bare se litt på en makro. Du har vært innom det. Altså en makrobilde. Vi må snakke om eksterne faktorer. Det er ikke til å komme unna det at det er verdensøkonomien er under sterkt press for tida. Det er jo grunnet, du er inne på det, det er skyhøy inflasjon. Det er stigende rente, og så er det jo stor geopolitisk usikkerhet og sånn. Bare sånn på generelt, dette er noe som er stille. Alle selskaper som kommer i studio i disse dager, dette er samme spørsmål. Det er at hvordan... Altså om verdens ja, for det første så bremser jo veksten i verdensøkonomien, men viktige regioner i verden kan tenkes å gå i resesjon. Mm-hmm. Og hva sånn, generelt sett, hvordan vil det påvirke businessen til Elkem? Det er et veldig godt spørsmål, fordi at Elkem tradisjonelt sett har jo vært et relativt syklisk selskap, og inntjeningen har vært veldig avhengig av konjunkturutviklingen i verden. Jeg tror det vi ser nå, det er jo at nå tjener vi veldig gode penger, selv i en situasjon hvor verdensøkonomien ikke har gått i revers, men hvor den går på litt sånn lavt turtall i store deler av verden. Og grunnen til at vi gjør det bra, det er for det første at vi har en veldig god kostposisjon, at vi har utviklet en hel rekke med spesialprodukter som selger godt, selv i tider hvor det er relativt svak vekst i økonomien. Kanskje ta et eksempel er bilindustri. Bilindustri har alltid vært utrolig viktig for Elkem, og ca. 30% av alt det vi selger, det ender opp i bil på et eller annet vis. Og i historien har det vært sånn at når bil har gått godt, så har Elkem tjent gode penger, og når bil har gått mindre bra, så har Elkem ikke tjent gode penger. Nå har bilindustrien vært i krise nærmest de siste 2-3 årene, henholdsvis på grunn av korona, på grunn av manglende semikondukter, som nå i det siste, så får ikke tysk bilindustri tak i komponenter fra Ukraina, som gjør jo at bilproduksjonen og bilsalg i Europa er jo ned en 20-30% i forhold til normal. Ja. Normalt sett så ville dette slått tungt inn i Elkem sine resultater, men det vi ser nå, det er jo faktisk at vi er utsolgt mot bil, og det er spesielt en forklaring til det, det er at man utvikler nye produkter, spesielt mot elektrisk bil, og der er det bra fart i markedet, ja, det er, og det kompenserer egentlig for det eller reduksjon i salg som har sett til tradisjonelle biler. Nettopp, sånn, så bilindustrien, altså, den er jo en ekstrem omveltning. Det er jo noe som da, du sier det, er jo noe som da, på godt og vondt, vil treffe Elkems bunnlinje til syvende og sist. Vi har veldig stor tro på bil fremover. Det er rufsete for øyeblikket. Men det er klart, før eller senere så vil jo folk ønske å kjøpe bil igjen. Og før eller senere så vil en få tak i semikondukter, halvledere, og en vil få tak i andre komponenter, slik at den kommer opp i full produksjon igjen. Da tror vi at det der kommer til å komme en rekyl i etterspørsel til andre produkter. Og ikke minst etterspørsel etter elektriske biler. Det grønne skiftet, det går fortere og fortere og fortere. Og det er fantastiske nyheter for Elkem, fordi at en elektrisk bil inneholder 4 ganger mer silikons sammenlignet med en tradisjonell bensinbil. Og der har vi ledende posisjoner i avanserte silikonsprodukter til elektriske biler. Interessant. Du, krigen i Ukraina, altså den kan tenkes å øke etterspørselen etter stål, spesielt de neste årene. Det er jo klart at de vil jo ta bort mye av kapasiteten på ulike produkter. Men er det sånn at
dette kan man tenke seg å være positivt for den karbonbusinessen. Kan han det, eller bommer jeg der? Ja, først og fremst så er det jo forferdelig trist, grusomt at det er en krig igjen midt i Europa i vår tid. Og det er klart våre tanker, det går jo først og fremst til de som er rammet av denne krigen. De direkte konsekvensene for Elkem av denne krigen, de er så langt, og vi tror fremover, relativt begrenset. Vi har ingen virksomhet, vi har ingen ansatte, hverken i Ukraina eller i Russland. Og vårt salg til disse områdene har vært veldig, veldig begrenset. Men det er klart at det indirekte så er det jo en effekt av dette her, med at den økonomiske aktiviteten i Europa, den er jo redusert, spesielt i Europa, men verden for øvrig jo, på grunn av denne krigen. Og så får vi jo håpe at krigen finner sin løsning, og at det blir fred om ikke så lenge. Og det er klart at da er det mye som skal bygges opp igjen, både der og i Ukraina. Og det er jo grunn til å håpe og tro at den økonomiske aktiviteten vil ta seg opp igjen i verden generelt. Og da er vi nok en gang, vi er veldig godt posisjonert, og når vi da forhåpentligvis skal se en fredelig løsning på konflikten i Ukraina. Ja, og det er jo klart at jeg inviterer jo både deg og andre på halvårlig basis, så får vi jo håpe at så blir tilfellet at om et halvt år frem i tid, så ser det litt lysere ut for de fleste parter. La oss hoppe over på det som er mitt main point her, og det er jo noe som jeg synes er artig fra personlig ståsted, det er jo snakk om strategi. Jeg er jo så heldig å ha fulgt Elkem i noen år, etter dere kom tilbake på børs. Og kan jeg bare si sånn, fra mitt ståsted så er det jo nærliggende å klassifisere Elkem som en global utfordrer innenfor relativt stabile industrier. Der føler jeg at det er jo noe du også har gitt ditt uttrykk for frem til nå. Det er jo en lang historie, men dere har jo posisjonert dere litt annerledes enn tidligere. Så for det naturlige strategiske veivalg i slike situasjoner, det er jo selvfølgelig beskyttet posisjon, det er jo noe som dere er opptatt av. Og konsentrere seg om de mest attraktive segmentene, altså de med høyest margin og relativt lav risiko. Men så er det jo også, jeg vil jo anta at det er essensielt det med kontinuerlig produktutvikling, og det er jo å kunne finjustere forretningsmodellen for å holde under konkurrenter. Du var inne på dette med konkurrenter tidligere, men kan ikke du så, hva er som hovedevnen, hva vil du si, til Elkem for å beskytte seg for konkurranse på lang sikt? Går det rett og slett på kost, det operasjonelle? Hva er det, eller er det jo som å kontrollere størst hele verdikjeden? Kan du dvele litt med det? Og så, hvis vi husker min oppfølging her, så er det så, hvor stort fokus har du da på R&D? Mm. Om du har noen suksesshistorie å nevne. Og så, på hvilken måte eller hvilken grad har forretningsmodellen endret seg de to-tre siste årene? Det er jo det som jeg er mest opptatt av, å se hvilken evne selskapet har til å endre forretningsmodell, for til syvende og sist så er det jo noe alle selskapet må evne. Ja. I alle fall hvis du er fan av teoriene og lærdommen ifra Darwin. Ja, det er gode spørsmål. Jeg tror svaret ligger veldig mye at Elkem har transformert sin forretningsmodell i veldig stor grad de siste 10-15 årene. Hvis du så tilbake for 15-20 år siden, så var vi i stor grad et commodity-selskap. Vi tjente gode penger i gode tider. Og enten så tjente vi lite penger, eller til og med tapte penger i dårlige tider. Og det var en veldig krevende forretningsmodell. Og så har vi som sagt utviklet en hel rekke med nye produkter, kjøpt opp ny virksomhet, spesielt innenfor silikon, som er spesialkjemi. Og vi har ikke minst utviklet en hel rekke med nye produkter inn mot det grønne skiftet som jeg var inne på. Og det betyr at vi er i dag veldig mye mer robust, selv når du får en nedgang i verdensøkonomien, som en har for øyeblikket. Så min påstand er jo at Elkem er i dag et av de aller mest grønne selskapene, som i alle fall du har på Oslo Børs, for å starte der. Vi selger i stor grad en veldig stor andel av våre produkter til grønne sektorer. Og så har vi et produksjonsoppsett som er blant de mest grønne i verden. I all metallproduksjon så er det knyttet en del CO2-utfordringer. For det første så krever metallproduksjon generelt veldig store mengder med energi, som i
de aller fleste stedene i verden er basert på kull og store CO2-utslipp. Alle våre smelteverk utenom Kina, de er basert på 100% fornybar energi. Det er bra for miljøet, og det er bra for kostnadene til Elkem, fordi at det er ikke noe CO2-kostnader knyttet til vannkraft. Og så er det også en del CO2-utslipp fra selve produksjonsprosessen. Men der også er vi blant de beste i verden i dag, og vi skal bli enda bedre, blant annet ved å bytte ut fossilt kull i produksjonsprosessen med fornybar biobasert kull. For eksempel treflis eller biopellets kommer skal opp i 50% ved utgangen av 2030. Og da vil vi ha redusert våre CO2-utslipp betydelig. Så i fjor så lanserte vi jo en ny CO2-strategi, hvor vi skal ta ned CO2-utslippene våre med bortimot 40% innen 2031. Og det betyr at vi er godt innenfor målsetningene i Parisavtalen. Det er bra for miljøet, som sagt, men det kommer også til å bli utrolig viktig for konkurransekraften og finansielt, når kunden etterspør enda grønnere produkter, og når det blir større kostnader, skatter, avgifter på utslipp av CO2. Og veldig mye av dette handler jo om R&D, eller FoU på godt norsk. Fordi at skal du drive med spesialprodukter, så må du jo faktisk ha en kunnskapsbase i bånd, som gjør at du sammen med kundene kan utvikle produkter som kundene faktisk er villige til å kjøpe akkurat ifra Elkem, og betale en god pris fra Elkem. Og her har vi satset veldig mye på FoU de siste årene. Vi har, jeg vil si, verdens mest avanserte miljø, FoU-miljø, for ferrosilisium, silisiumproduksjon i Kristiansand i Norge. Vi har to av de beste sentrene i Silicones i Frankrike og i Shanghai i Kina. Der han åpnet med nettopp et nytt senter til en kvart milliard kroner i fjor i Lyon i Frankrike. Og vi bygger nå et tilsvarende senter i Shanghai. Fordi at skal vi lykkes med spesialprodukter, så må vi være best på innovasjon, og vi må være best på produktutvikling. Og dette målet med O, en KPI som vi bruker veldig mye internt, det er for å se på hvor stor del av vår omsetning kommer fra nye produkter. Og i år så vil produkter som utviklet de siste 4 til 5 årene, det vil utgjøre mer enn 4 milliarder i omsetning. Og dette kommer til å øke betydelig fremover, etter hvert som vi får mer og mer fokus på ny produktutvikling. En suksesshistorie er jo åpenbart elektriske biler. Det var et marked som for så vidt var veldig lite for 4 år siden, men hvor vi hadde omtrent ingen posisjon. Så utviklet vi sammen med ledende aktører unike produkter, blant annet til isolasjon av batterier basert på veldig spesialisert silikons, til spesialisert kabelinstallasjon. Og i dag så er dette milliardindustri for oss, og det vokser veldig fort. Det hadde vært helt umulig hvis vi ikke hadde vært blant de beste i verden på produktutvikling, og på kreativ, innovativ tenkning omkring det å samarbeide med kunder. Andre eksempler er jo på vår miljøside. I fjor så åpnet vi jo Europas største energigjenvinningsanlegg på Salten. Det gjenvinner 350 GWh i året med ren elektrisk kraft. Det er nok til å varme opp 15 000 norske husstander. Det gir oss også en konkurransemessig fordel. Og så jobber vi nå med, som en del av det grønne skiftet, med å utvikle helt nye former for biobasert trekull, som gjør at vi da kan ta ned forbruket av skadelig fossilt kull og koks, og altså derigjennom redusere utslippene av CO2. Det er også basert på en unik
Elkem-teknologi. Vi åpner nå et pilotanlegg i Canada senere i år. Og hvis dette blir så bra som vi tror det skal bli, så kommer dette til å innebære et betydelig skift, en betydelig fordel i råvaremiksen til Elkem. Men det kan også utvikle seg til å bli et veldig spennende forretningsområde mot annen type industri, andre bedrifter innenfor vår bransje. Så det er noen eksempler på at her skjer det utrolig mye spennende, og veldig mye av dette er drevet behovet for mer grønne løsninger. Nettopp, så det betyr å beholde posisjon eller ratinger på det ESG sier, det ser jeg som, eller vil anta at det er veldig, veldig viktig. Det er veldig viktig, fordi at det gir markedet oss tilbakemelding kontinuerlig, men vi ser jo faktisk at dette er noe som kundene våre forventer. Dette er noe som våre ansatte forventer. De vil jobbe innenfor en grønn industri, og vi ser definitivt at kapitalmarkedet, de forventer dette. Ja, da, det er jo ikke tvil om på generelt grunnlag, altså, og økens integritet øker jo verdi, og ESG-scoren handler jo veldig stor grad om integritet som spiller eller aktør. Du, vi startet dette med å snakke om nåtid, første kvartal. Hva kan du si om resten av året? Er det noe dere guider på? Hva er det? Kan du fortelle oss noe om hvordan du tror ting vil materialisere seg i 2022? Det kan jeg gjøre. Som de fleste andre selskapene på Oslo Børs, så gir vi ikke noe spesifikk finansiell guiding, men vi gir en kommunikasjon på forventning til neste kvartal på markedsutvikling. Og når vi da offentliggjorde Q1-resultatene mot slutten av april, så sa vi at vi forventet et sterkt Q2 med god etterspørsel etter Elkem sine produkter, på tross av en rufsete verdensøkonomi. Det kan vi definitivt bekrefte, at sånn har det utviklet seg. Vi har stort sett vært utsolgt mot de aller fleste segmentene våre. Vi kjører i stor grad full kapasitetsutnyttelse, bortsett fra nødvendig vedlikehold. Og ting har gått bra. Jeg skal være forsiktig med å spå hvordan verdensøkonomien utvikler seg i tredje kvartal, fjerde kvartal. Håper definitivt at dette går bra, både med korona, med krig og invasjon i Ukraina. Og uansett så mener jeg at vi allerede har demonstrert at vi har veldig gode posisjoner, både på produkter, marked og ikke minst på kost, som gjør at vi skal ta oss igjennom dette på en veldig god måte. Så jeg er faktisk optimistisk for utsiktene fremover. Ja, du vet hva, hvis vi skal runde av det hele, altså for vi har jo touchet innom mange interessante temaer i dag, og hva vil du at seere og lyttere, altså du tenker på eksisterende aksjonærer, potensielle aksjonærer, Elkem er jo et populært selskap blant våre kunder. Hva vil du at de skal ta med seg etter dagens samtale? Ja, jeg er glad for at Elkem har en bra omsetning hos Nordnett. Jeg synes at vi har et veldig spennende selskap. Mange tenker nok på Elkem som et tradisjonelt industri og litt sånn tungindustriselskap. Jeg håper at folk tenker mer på Elkem nå som et grønt selskap, som faktisk er en del av løsningen på verdens klimaproblemer, og er en del av det grønne skiftet, for det er sånn vi vil posisjonere selskapet, og det er det jeg mener er kvaliteten i selskapet. Og sånn sett så er vi optimistiske når det gjelder markedsutviklingen fremover, både på mellomlang og på lang sikt. Som jeg sa, i det korte bildet, markedet, produksjonen er bra for øyeblikket. Vi har en utrolig sterk finansiell posisjon, over 50% egenkapital, som er veldig godt skodd for vekst og utvikling av selskapet. Vi ser en veldig vekst, som jeg sa, innenfor spesielt en del grønne segmenter. Elektrisk bil, lettmetaller til annen avansert transportindustri, digitale løsninger, digital kommunikasjon, etc.
Vi har nye forretningsmuligheter med Vianode. Avanserte anodematerialer til batteri, som vi har store forventninger til. Vi jobber med tilsvarende andre muligheter. Jeg nevnte biokarbon, så kan vi utvikle seg til det blir noe veldig spennende. Og vi ser at den kjernekompetansen som vi har innenfor avanserte materialer og høytemperaturprosesser, gir også muligheter fremover. Så vi er ydmyke for at det er en krevende verden, men i sum så vil jeg påstå at Elkem er definitivt et av de mest spennende industriselskaper innenfor vår type industri. Ja, og ydmykhet må en ha når en med å lede et selskap med 117 års historie. Vet du hva, Morten? Vi er i mål. Jeg vil takke for din tid, ikke minst din innsikt. Den er den som gir verdi til seere og lyttere. Vi kommer til å holde kontakten. Ønsker du å lære mer om Elkem, da kan du gå inn på Elkem sin hjemmeside, det er elkem.com, og kanskje klikke seg inn på det som handler om Investor Relations. Selskapets aksjehandelsfra på Oslo Børs, som tikker ELK, på gjensyn.